tror ikke han starter. Ok, kanskje. Litt stram. Nei, kanskje ikke. Ja. Det er ikke sjokk på den, vet du. Jeg hører det. Nei. Får ikke der. Det er over et halvt år. Han var så før. Bruker vel ikke gass heller, tror jeg. Skal vi se. Jeg husker ikke sist vi hadde lånt den heller. Ja. Det gjør det sikkert. Miljøvennlig så. Han går i hvert fall. Jeg tror det. Hæ? Hvordan bil var det? Jeg vet ikke. Eva. Ja. Det er ikke Lada, altså. Nei, da har han startet med en gang, da. Det har gått 4 ganger rundt, da, så han startet. Det er bare tyst.